Snu oss, prat med smekken. Ah. Mår og stor elg, velkommen til Snusprat med smekken, og i dag skal vi se på en snus som ble foreslått ta kanalmedlem André K.S. Og det er vel den 3-4 av medlemmer som heter André, så da får jeg ta med litt initialer på etternavnet for å skille dekk. Dette her, dette er G4 All White Dark Frost Super Strong. Dette er altså nummer 9. Og ja, det er en All White Slim ifra Swedish Match. Og jeg var litt usikker på hva slags rekkefølge vi skulle ta dette i dag, men vi begynner med lukt, og så får vi se. Og lukta, jeg synes ikke dette er direkte behagelig, altså det har vært litt att og frem, men etter testing i noen dager nå, så er lufta her ikke noe jeg liker. Det er både kjempedigg og kjempekvalmende. Det er en bæredel som er digg, og det er en mintdel som er digg, men sammen så er det for min del bare ikke bra. Det minner meg også litt om en gammel halspastill. Sharp, fresh, noe slik noe dukker opp i hugget mitt, men dum, H&N det var jo bra. Digg. Dette her er bare epic fail, i lufta i hvert fall. Jeg får faktisk litt lakris av og til også. Toppen tar lakris altså, så det er litt forskjellig som skjer oppi her. Men som sagt, jeg likte ikke dette. Jeg liker alle elementer hår for seg, men sammen så ble det bare kluss. Du kjenner på en måte at det lufter ok. Alle tingene hver for seg lufter digg, men det er som at alle tingene står i hver sin skål, og du bare... Det er aldri komplett. Men jeg vil si da at det er bær som er sjefen i lukta, og det tok meg litt av stund å finne ut akkurat hva slags type bær det var, men jeg lander altså på bringebær, så får vi se i smaksbeskrivelsen om det er riktig eller ikke. Men jeg får det til å bli bringebær, og den er fin den altså. Alene så er den fin, og det er den jo dessverre ikke. Alene altså. Så det ble bare kluss i lukta, da får vi prøve smaken da. Ja, og smaken den er surebær, og det er mynt. Jeg hadde nok håpet på noe lignende den gamle Jakobssons høstsnusen, men det er det ikke. Smaken trenger ikke å være kompleks og greier, altså, men her ble det bare meh. Det er rotete, det er for mye som skjer, du får ikke med deg en dritt. Jeg aner egentlig ikke hva dette her skulle ha smakt. Greit nok, det er bær, mynt, men det er all over the place. For i tillegg til sure bær så er det da selvfølgelig en mint på plass, og begge de funker helt flott hver for seg. Her så blir det nok for mye mint attåt bæra. På en måte så er det liksom på ett plan, det er ett level som skulle ha vært i 2 eller 3, men alt holder seg på samme plass, og det blir... Faen, det smaker feil. Det er veldig konsistent da, det er det samme hver gang, hver pris, det er ikke slik at det varierer noe. Så det er jo... Det er jo greit det, men dette er ubalansert. Jeg føler jeg er like rotete i denne anmeldelsen som denne snusen er i smak og lukt. Men, altså... Konseptet er ikke dumt. Det er ikke en forferdelig idé dette her. Men jeg tror det er for mye mint attåt bæra. Hadde minten vært på samme nivå, altså nærmere skruff fresh white, sammen med bæra, kanskje bæra skulle vært litt sterkere. Da tror jeg absolutt jeg kunne likt den her, men det er som sagt kluss i nivåer. Mynten blir for sterk i smak, og da kan vi like gjerne gå over til svie mens den fortsatt henger i. Og svie er ikke slik vi dømmer en snus. Altså, det er mulig jeg begynner å bli gammel, men det er jo nikotin og smak som er greia. Jeg liker en liten tingle, og tidvis kan det være godt med en heftig svie, men Dark Frost, den ble litt bra. Når du legger på plass en porsjon med Dark Frost, så kjenner du det godt på tunga. Det er det første jeg merker, og det tar ikke mange sekunder før denne er meget merkbar i leppa. Starter som en ganske sterk kjølende følelse, går over til å bli en anelse... intens. Hold seg der i et minutt eller to, dabber fort av til å bli en mintprikking. Men kjøler ganske lenge, altså ikke den beste jeg har vært borti, langt ifra, litt for sterk, litt for lenge, og det ble egentlig slitsomt. Og kjølinga den henger at en god stund etter at porsjonen er ute, så her om dagen tok jeg meg en prell med skruff løs rett etter jeg hadde spyttet ut en Dark Frost. Og det var litt snodig å kjenne den solide tobakken fra skruff, kombinert med heftig mint fra Dark Frost. Ikke noe problem for min del, men da vet du nå om det i hvert fall. Da tar vi en kikk på smaksbeskrivelsen fra Swedish Match, og den er
lys og krydret karakter med tydelig innslag av mentol og mørke bær. En langsmal, helhvit brilla med optimeret passform som tørr på ytan med fuktig innhold for låg rennighet og en varaktig smaksrelease. Krydret, jeg vet ikke, her så vet jeg ikke hva det vil si. Mentol og bær, enig, ja. Minimalt med renning, jøpp. Langvarig smak, ja, til en viss grad, men du, søta bror, jeg hadde sett pris på litt mer unike beskrivelser, det står jo omtrent det samme på hår eneste jævla snøs. Det er greit nok det at det er langsmal, helkvit, tørr utside, fuktig innhold, ikke noe renning, gjenganger i det, men du må gjerne formidle det samme budskapet på litt flere forskjellige måter. Trenger ikke å være så jævlig kreativt, men det står jo omtrent ordrett det samme hår eneste gang, begynner å bli litt kjedelig. Men for all del, jeg skjønner greia. Jeg føler det litt slik selv, altså, når jeg prater om en del min snus. Det er mye likt, er det. Men ok, la oss ta en kikk på porsjonen. Påsen er på 0,8 gram, det er 18,5 milligram nikotin per gram, så 15 milligram nikotin per påse. Fuktighet på 39,5%, og det er 24 porsjoner i boksen. Renning har da ikke vært noe problem. Jeg har brukt noen av disse her, har jeg brukt ganske lenge for å få teste det. Relativt tørr og all white, ikke noe overraskelse der, ikke noe renning. Det er den ene tommeren det blir, tror jeg. Nei, så jeg likte ikke denne her, altså. Svia ble bare slitsom, ikke den sterkeste jeg har vært borti, men det funket liksom ikke. Smaken var ikke spesielt behagelig, nikotinstyrken var litt for høy for min del. Og jeg tror at høy nikotinstyrke kombinert med litt for mye svie blir veldig merkbart. Ikke nødvendigvis for mye nikotin, jeg bruker jo av og til. Ikke ofte, men av og til bruker jeg da sterkere snusen dette i uten problem. Men kombinert med slitsom svie, så blir det liksom ikke en bra opplevelse. Var det ikke noe innertier? Var det faen ikke innerfemmer en gang? Det er ikke ofte vi ser på produkter fra Swedish Match og får dette resultatet, så G4 har jo vært dønn solid så langt, og dette er den første som får stryk ta smekken. Jeg fikk forresten en fin metallsnusboks ta en fan for litt siden. Og den første snusen jeg putte oppi, det var G4 Dark Frost, og da var jeg litt skeptisk på om lukta skulle henge att i lang tid etterpå. Men et par dager med åpen og tom boks, så var den ren att, så det gikk heldigvis ganske fort. Men det var det, det var litt størselig at vi endte opp med et slik resultat på en G4-snus, men jeg bare kom på en ting. Det var en av dere som sendte en kommentar for en stund, så jeg lurte om jeg kunne se på en G4 som het Java. Faen er det det var for noe da? Tror du skrev at det skulle være smak av kaffe og kakao eller noe slik? Og den hadde tenkt å bestille den, så jeg sjekket ut, og da sto det på flere sider at den hadde vært tatt ut av sortimentet på grunn av kvalitetsavvik, og så så jeg på anmeldelser på en nettbutikk ta den snusen, og det så ikke bra ut. Så jeg lurer på om Swedish har tatt av litt vær så mye når det gjelder G4. Første 4-5 produkter vi så på var knallbra. Ja, vi har kanskje ikke sett på så mange, men alle G4 jeg har prøvd tidligere har vært jævlig bra. Og dette her likte jeg slett å sitte, og denne som de tok ut på grunn av kvalitetsavvik, er det kanskje på tide å roe ned litt. Er du derimot helt uenig og synes at Dark Frost er hverdags beste snus, så må du gjerne si ifra, eller hvis du er enig i det. Så vi kunne godt ha hatt litt mer diskusjon i kommentarfeltet. Dekk kan krangle, så kan jeg se på etter sprettkønn. Men da sier jeg takk for meg, takk for at du så på, og smekk ut. Og lukta er... Nei.